baixo, ou su, vai agora assim, certo? Creo que eso fue... Tango, dice allí. Sí, también, sí. Hay una peluquería tango. No tiene nada que ver con el baile. Pero bueno, le ponen tango a todo ahora. Ah, oh, no tiene nada que ver. Comida tango, zapato tango, sí, esquina sí, tango. Sí, en Cristianzón también hay una... Falta una calle que se llama una tango. Una tienda que se llama tango. No me gusta acá todo este barrio antiguo, sí, así. Porque hay, no sé, esto es lo que más me gusta a mí. Los lentes. A ver si, ¿cómo puedo estacionar? Aquí es, acá la parte de atrás del Cosmopolita. Ah. Yo hago así, mira. I dag er det 14. oktober 2008, og det er 11 dager igjen for å åpne på Cosmopolit. Og håper jeg at publikum forstår at det går ikke an å komme hit og spise til gummi og spitte dem rett på gulv. Som dere ser, dette er masse jobb som jeg har hatt her, og dette er noe som vi, med stor respekt, vi må komme inn i dette gamle bygningen. Kronav er ikke bare sånne aktuelle interesser som ligger her, men også historisk. Så du må regne med at det blir fra den. Mine første tangosteg, de tok jeg med Ramon, og det var på gamle Cosmopolit. Og det tror jeg gjelder veldig mange i denne byen, at det er Ramon som har introdusert de for tango. 93-94, da flyttet vi fra Slurpen, begynte jeg med tango der i Slurpen, Sarskapet, og så flyttet vi 94 til Cosmopolita i Industrigaten. Mistet den lokal der i Industrigaten, flyttet til Mollergaten i 98, og så holdt vi oss nå helt til 2007. Og jeg sier, selvfølgelig, dette huset med Cosmopolita inne i Soria Moria er vi garanterte for fremtiden. Jeg visste det fra et sted til en andre sted skulle bli enda bedre. Og ikke minst når vi har kommet til Soria Moria, som har en sånn lang historie, og når det gjelder kulturelle aktiviteter, kino og teater og mulig, så det synes jeg det er fantastisk at tango tilhører nettopp en sånn ramme. Argentiner som kom til Norge og bodde, nå, har bodd Norge en stund, og så har da danset, hatt mye kultur med seg fra hjemlandet. Altså han vokste opp i en tid da man måtte kunne både synge og danse for å bli populær, og det hadde han med seg. Vi må være mer eller mindre som male, som vi skal sette på små relief, dit og til sin pinlighet. Så da finner jeg danse. Boleo. Stopper vi for eksempel der, voler, en gang til, tak, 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 og da blir nydelig voler. Det er en kunst dette her, vi behøver ikke å vise oss så mye. Det er nok, se der, nydelig,
bak, vri, og er slutt. Uten skandale. Min intensjon er at hver enkelt individ må finne seg selv når jeg underviser en tango, prøver å forklare og dra han inn i sin egen evne. Han må ta tango inn i sin egen evne og interesse. Ja, også som vanlig sammen, og du setter fremover, bak, krysser bak, sammen. Jeg skal bare sammen. Nå jeg har sett det, så har du utviklet seg en ny tango, kaller ny tango i dag, som er mer sånn akrobatisk, salto mortale, og slippe damer, og går rundt. Det er situasjoner som vi ser på dansegulvet i dag, som vi har brukt bare på scenen, på en show. Jeg mener at når vi lever i så høy hastighet og så mye forplitelse som vi lever i dag, som vi har ikke tid til oss selv en gang. Så når vi treffer en annen medmenneske og vi er sammen, da vi må prøve, tror jeg, at det må være, bevegelsen skal være fredelig. Men jeg prøver å være konkret i det når folk spør meg. Sena tango er en ting, og dansegulvet er noe annet. Vi kommer litt for sink. Vi kommer litt for sink, vi. Håper de får litt kaffe, det må være her. Der står Kristin. Hallo! Beklager, vi kommer litt for sink, men unnskyld. Jeg får klærne, jeg har aldri lært dette her. Jeg kommer litt for bare så kunne litt. Vi kommer for å se... Ramon er en av de mest generøse og romslige personene vet av å utmerke seg i tangomiljøet i alle fall. Syns ikke du det? Jo, litt. Kanskje bidder seg litt. Ja, det, og for meg som holder på med tangosko, så er han... utrolig generøs i forhold til min aktivitet, og alltid inviterer jeg til å informere om sko, eller ta med sko og vise, og så han er veldig, veldig inkluderende. Altså, sko er som det som binder oss sammen i den tangoen. Ja, det er det. Noen kan bruke høy heller, men er det ikke alle som kan bruke det? For en dansested er selvfølgelig, det låner seg å bruke høy heller, på grunn av det er intensjon, for at damer kan gå mest mulig på tærne, og det blir lettere og selvfølgelig og elegant også. Bare formen der, jeg synes at det, da damer står mye, da, det siste blir veldig sliten, han står så mye på tærne der. Jeg vet ikke hvis det faller det for dem, men hvis noen damer faller for dem, da må være forsiktig med det. For når det står mye vekt, det står forferdelig mye hele tiden fremover. Det siste begynner å gå med kine. Men det er det behagelige, de som danser ofte, å ha den i veska. Det er ikke så høyt, det er ikke så kort, og det er veldig behagelig. Da kan hvile når de danser. Litt lange her, men det er det, det er det vi viser. Det er sko, vi kan ikke bare kjøpe på rundt disse pentuta, men det skal hjelpe oss til å gå elegant og behagelig. Så... Det er det. Det må kjøpe nylig. Det er veldig pen. Jeg kom til Buenos Aires, jeg var 14 års alder, og da flyttet vi dit. Og så begynte jeg å komme ut på dansestedet, 18 års alder. Det var virkelig spennende i dette her, og det var fantastisk. Jeg var veldig opptatt av å se på mannfolket, mest mann enn kvinne, hvordan de var opptatt av eleganse. Til og med når de kom inn, åpne en teppe der på døra der, og da kommer den mannfolket og passer på klaren og ordner med klaren før de kommer inn på dansegulvet der. Men det var i bydel, jo, klubb,
som hadde sånne fotball, basketballbane, og da danset de torsdag kveld, fredag, lørdags kveld. Og der gikk jeg ofte, og så pratet med gamle folk og drakk vin da, sammen med dem, og de, jeg husker de fortalte meg masse av disse små orienteringsplan hvordan jeg skulle oppføre meg da, som man og så videre. Derfor lærte jeg ikke å danse rock and roll og sånne disse på noen. Det var som en forbannelse for disse gamle folket å danse rock. Det er sånn. Og så plasserte jeg der i vinduet, og da blomste den igjen. Nå vil jeg bare la det hvile der. Det er noe så. Du hadde bare 2-3 stikker når jeg skulle kaste, og så... Og det går så fint. Og så koser jeg meg da, for sånn... For jeg har ikke noe å prate med, da prater jeg med den lille... Banse. Dere må følge med hvordan jeg hvordan dere vil spise, og dette må være raskere. Dette har ikke sant, det er ikke noe sånn å vente 2 timer. Dere kommer til å spise, dere kommer til å bli glad, og dere kommer til å huske meg. Små haka på dette må være mat i løpet av 15 minutter. Sånn. Vel, vi er 11 søsken. Men vi aldri bodde sammen på grunn av de som var 18 års alder da de dro i storbyen og sånn, og ikke studerte de eller jobbet de og så videre. Og far og mor, far radikal, og mor veldig respektuos om når det gjelder religion. Og min mor var stille og rolig damme, veldig, for det var hun som styrte hele huset, og det var hun som alle hadde respekt for henne, til og med min far. Når hun sa basta, det var basta, og hun aldri hevet stemmen sitt. Bestand, det var så rolig og sånn. I min familie, alle spilte gitar. Min far spilte gitar, og han sang også. Men vi fikk ikke lov å røre hans gitar. Han slakke stringer. Så vi skulle ikke ha mulighet til å røre på hans gitar. Når jeg skulle røre på den gitaren, min mor ville ikke det hele. Så det var veldig vanskelig å lære. Så kommer mitt nå. Og min mor tilhører kanskje litt, det var litt mer borgerlig. Og det og gitarra, det var ikke fin instrument fra hennes foreldre, far, og så videre. Hvis kommer min kone, og da ser jeg sikkert de tre damene, hun kommer litt nervøs. Og fue tu voz que tanta vez oí con expresivas palabras de amor, palabras que aún viven en mi frenesí, mas hoy sé que has jugado conmigo, satisfecha y quizá ya estará, ríete no más, ríete allí. For meg, pero no olvides, alt jeg burde befinne meg i, skal være som jeg fortalte, det er en glede. Og bare komme dit, det er en glede. Velkommen, min venn. Treffe noen venner, det er en glede allerede for meg. Treffe noen folk som har vondt, det også, jeg skal ikke si det er en glede, men det er noe som gjør meg, innkaller meg innen det som er min gode liv. Hvordan kan jeg gjøre noe for at vedkommende skal ikke ha så forferdelig vondt? Det er noe som gjør meg bra også.
Og så derfor jeg liker å prate med folket. Teater, det var mest på teatercafé i Argentina, og gitar og sanger, og spille litt i det kallet vi huset. Da foregikk alt mulig der den gangen. Og det var, og lærte vi å synge, lærte vi å danse, lærte vi alt mulig der, katekisme, alt mulig. Og teater som en prest lærte også å spille teater. Og så etterpå ble jeg litt mer voksen og gikk rundt omkring sammen med folk som spilte teater, amatørteater. Jeg lærer visst aldri. I denne byen ser alle en annen vei. Jeg glemte å snu meg. Jeg hadde tråkket spanjolen på tærne. Ingen tråkker spanjolen på tærne og glemmer det. Jeg representerte en mafia-type som blir kalt El Español. Og da hadde jeg kontroll over hele situasjonen, til og med politi og alt mulig. Og det var en detektiv egentlig, en politi. Så han begynte å undersøke det. Hvor kommer fra hele samheten her? Hvor ligger det? Helt til han kommer til meg. Og da, i det siste, kom han frem til en stor selskap hvor jeg satt på enda jeg bor. Blant mange skurkene og andre folk som er korrupte, politi og alt mulig. Og skuespillere og sangeriner og sånn. Og så da blir jeg skutt av den politiforskeren. Ja, han var lei og trått og hører om spanjol og spanjol. Men jeg synes jeg er ikke noe skikkelig skurke. Vi har blitt kontakt til oss nettopp, grunn av at de vet at vi er vant til å reise rundt omkring i hele Norge for å holde tangokurs. Og snakke litt også om den tangofilosofi. Og jeg har blitt invitert for å komme hit for å holde en del av tango, en del av den argentinske uke. Vi har vært mye før også, Fredrikstad, ja, Nord-Norge, vi har vært i Tromsø, vi har vært i Bodø, vel, jeg har vært mye rundt omkring Nordreise, Alta, og Lofoten. Svalbard, og til og med Svalbard. Og nå blir det litt av en pause, og jeg skal fortsette om ettermiddag med musikk med Sverre Juner. Sudamerika og Argentina er en ting, og Norge er noe annet. Og vi befinner oss i to forskjellige forhold. Så det betyr at situasjonen, det er noe annet. Det er noe annet. Så fra den tidspunkten jeg kjenner veldig, veldig godt, tror jeg, det norske samfunnet og folket. Jeg synes det er så sint at med alle disse muligheter som vi har i Norge, vi får ikke anledning til å gå inn på litt mer sosial samkomst og som dette. Og derfor begynte jeg å tenke at med tango har vi muligheter for å gjøre det. Og det viser seg resultatene være positivt fra den tidspunktet fortsetter å vokse overalt i Bergen, Stavanger og Kristiansand og Kristiansund og overalt folket. Og det er, mister ikke interesse for det. For det krever ikke så mye, og dere nordmenn liker ikke å prate så mye. Så det er deilig å omfange en dame, danse, og hvis hun har litt parfum, det er enda bedre. Og hvis han bruker litt deodorant, det er enda bedre. Og da kanskje vi bli gode venner.
Thank you.